Jeg laget en sel for første gang for mange år siden. Da dette prosjektet med Langøyene ble utlyst, og så fikk jeg tidlig i prosessen beskjed om at det her ville være en veldig sånn barnevennlig strand, så var det noe som falt seg veldig naturlig for meg å søke med en liten selflokk, eller selfamilie, da, som det nå har blitt med 3 seler. Og de skal ligge på en strand, slik at de vil liggende i tidevannet, hvor den største selen vil forsvinne og komme til syne først i vannoverflaten. Sånn at når vannet synker, så vil jo hodet til selen komme til syne. Og på den måten så tenker jeg at de vil aktivere plassen der de ligger, ved at de noen ganger vil være til stede, og så andre ganger så vil de være borte. Og på den måten så blir de også litt mer levende på stranden der. Så det har jeg også tenkt på, at kanskje disse selene også som forsvinner og kommer til syne kan være med på og kanskje gjøre noen barn litt mer nysgjerrig på naturen og omgivelsene rundt seg. Kommer til og med til å være laget noen slags sånn hull og åpninger under selene, sånn at det vil være mulig for eksempel små krabber eller skjell å faktisk kunne bruke disse selene også litt som litt sånn slags hotell, da. Så det er også litt sånn artig, synes jeg, da, at det blir litt sånn sånt krabbehotell i en selmage. De er jo laget nå i leire, og så skal de bli støpt i bronse, og jeg jobber veldig røft med noe som heter pølseteknikk, som egentlig går bare ut på at man ruller pølser i leire, og så legger man de oppå hverandre i lag, og da bruker jeg fingrene til å presse ned mellom de ulike lagene, slik at de får den grove teksturen som jeg har valgt å bevare, og som jeg tror kommer til å gjøre seg veldig godt i bronse. De får litt mer liv, at de ikke blir helt sånn polerte, men litt mer røffe i uttrykket, sånn som skulpturene mine pleier å være. Og så er de jo da modellert i en veldig grov steingodsleire først, og så brennes de i en keramikkovn, så de blir til keramikk, og så skal det lages form på de, og så støpes de i bronse. Og da vil disse 3 selene plasseres i ubehandlet bronse ute, og så vil saltvann og oksygenet rundt gjøre at de med tiden får en sånn grønn patina. Så de går fra den her kjentiske bronsefargen til den mer grønne fargen med tiden, så sånn sett vil også naturen der de står da, være med på å forme og endre de videre etter at jeg på en måte har plassert de og forlatt de på stranden der. Og det startet vel kanskje med at familien min var veldig nysgjerrig og tok oss med meg og brødrene mine ut i skogen, og vi snudde på steiner og så på det lille livet eller universet da, som var under de steinene med alle insektene og hva de holdt på med, og det tror på en måte min respekt for naturen startet allerede da. Og også kanskje har medført at jeg har fått veldig mye empati for alle andre levende vesener, selv de små. De har jo sitt liv, de også. Så håper jeg jo at kanskje det at disse selene vil være til stede, de vil forsvinne, at de i vannet, at de kanskje vil skape en nysgjerrighet hos barna som er på stranden, kanskje få i gang en prat sammen med foreldrene om seler, om andre dyr som finnes rundt omkring på Langøyene, og på den måten også være med å skape litt den her nysgjerrigheten som jeg selv opplevde da jeg var barn. Bidra til å kanskje skape mer nysgjerrighet og respekt for naturen som vi omgir oss med.